Steinar Bråten har bare hatt gode hopp her nede. La oss håpe at han også får det til nå. 99 meter i første omgangen. En sjuende plass. Noe forsiktig over kulen Bråten, og så kommer han løs! Det må da være bortimot bakkerekord på Steinar Bråten fra Rennebu og Drangedal. Steinar Bråten, la oss få den lengten akkimot og 102 meter. 103,5 meter. Gratulerer med bakkerekord, Steinar Bråten. For en utvikling, Steinar Bråten, han som skihopper. Knapt noen i Norge kjente vel Bråten før denne sesongen. Hadde en femteplass i Norgesmesterskapet i fjor, og får her 18,5, 18,5, 18, 17,5 og 18. Og tar en soleklar ledelse, 242,2. Stilmessig fint over kulen å dra på. Er det langt nok? Det spørs om det er langt nok. Var det langt nok på Kogler? Det er stilmessig bra. Men husk altså 103,5 meter på Steinar Bråten. 97 meter, og det går mot en av tidenes store sensasjoner her i Garmisch-Partenkirchen. Og nordmenn har grunn til å juble. Steinar Bråten er slått med ett tidel. For Kogler har fått kjempestore gode stilkarakterer. 18,5, 18,5, 19, 19. Og hva gir siste dommer? Vi får Kogler om igjen her. Og etter våre papirer så har han ett fattig tidel foran Bråten. Først så gjorde Spiker oppmerksom på at han var etter. Ett tidel har han slått Steinar Bråten med. Steinar Bråten har altså gjort en fantastisk prestasjon.